nok noe fnising. Vi har det i hvert fall veldig gøy nede i grava. Koser oss og ler masse sammen med publikum. For det, mange av scenene er like morsomme nå som de var aller første gang vi så dem. Det bandet her består av 11 stykker, og det er halvt om halvt med gutter og jenter. Og det er også, altså det er veldig, folk har veldig forskjellig bakgrunn, altså fra klassisk til pop, jazz. Den komboen gjør at det er en unik kompetanse i bandet. Jeg synes forestillingen er så genuin. Jeg synes det handler om mennesker, og i bandet så er vi da mennesker som spiller. Man hører at det er et band med 11 musikere. Det er ikke masse tracks, det er ikke masse ekstra. Det er oss, menneskene. Jeg gleder meg alltid til den låten der jeg ikke spiller selv. Fordi da kan jeg sette bare og nyte mine kollegaer spille helt utmerket fantastisk med solistene på scenen. Vi merker stemningen i salen veldig godt. Vi hører jo latter og, kanskje ikke gråt, men vi hører latter og humring. Og det påvirker oss masse med det greia også.